God kveld alle sammen og velkommen til pratevideo. I dag skal jeg prate om sommervarmen, for den er det mange som har fått nyte godt av den siste uken. Og noen synes den er mer plagsom enn andre, noen liker den ikke, andre elsker den, slik som meg. Jeg er veldig glad i sommervarmen. Jeg bruker på å si at den beste trivselstemperaturen min er fra 25 til 30 varmegrader og trives jeg aller best. Og det er en veldig kort periode til året vi har det så varmt i Norge. Hvis vi i det hele tatt har det på sommeren, så de få ganger vi har så god temperatur, så nyter jeg de fulle drag. Så 25-30 varmegrader har vi hatt den siste tida, og det er for meg på dagtid, aftan og kvelden, så er det den beste trivselstemperaturen. Men på natta, da kan det være litt kjøligere. På natta er det passe med en 10-15 grader. For blir det for varmt på natta, da er det vanskelig å sove. Og nå ser vi på dagtid da, når sola begynner å skinne og det begynner å bli vart tatt. Så har jeg på gulvvifte på soverommet vårt. Og det er veldig godt å ha gulvvifte, men det er ikke støtten har så veldig mye effekt. Så det er ikke støtten gjør så mye nytte for seg, men noen ganger er det i hvert fall bedre å ha vifte enn å ikke ha det, for å si det sånn. Nå er det jo spått litt kjøligere vær at nærmeste dagen, nærmeste uka. Ikke kaldt, men det er spått rundt den 18-20 grader cirka, så blir det litt sånn pause fra sommervarmen. Og det er, ja, skal jeg si, ja, det er jo helt greit at det kanskje blir noen dager med litt kjøligere vær, men jeg er ikke glad for å få regn. Jeg vet at naturen trenger regn, men for personlig så har jeg ikke behov for regn. Så jeg mistrives når det regner og er grått vær på sommeren. Da har ikke jeg det så veldig ålreit. Jeg depper litt, men jeg mistrives litt og blir litt værsjuk. Kan si. Så slik er det. Ellers så er det ja, skulle bare passere en fyr, ville ikke prate, gikk forbi han. Altså, ellers så er det mange som plages i varmen, det har jeg forståelse for. Og å ha respekt for noen som sliter med varmen, ta helsemessige årsaker og slik. For det er mange som nesten blir litt dårlige til varmen. Samboeren min er litt slik. Hun liker ikke varmen, hun liker bare vinteren og kulla. Og det skal han selvsagt ha dyp respekt for. Men for min del, så ser jeg slik på det at sommeren i Norge, den er så kort. Kanskje snakk om noen få uker bare, som vi har over 25 grader. Og da synes jeg skal nyte den mest mulig. Siden sommeren i Norge er såpass kort, vi har liksom 9 måneder med kulde og vinter. Og sånn kjøligere og dårligere vær, og så har vi 3 måneder som er virkelig gode. Og det er ikke støtt om 3 måneder like gode dem heller. Det hender det bare kanskje blir noen få uker sammenlagt i løpet av sommeren som er ordentlig varme og gode. Så for min del så gjør jeg alt jeg kan for å nyte mest mulig de varme dager vi får. Jeg bader, det er favorittlivsstilen min på sommeren. Og da er jeg ute i vatten en 6-7 minutter kanskje, og det er nok til at jeg kjøler meg ned og får litt å leve på resten av den dagen. Så det synes jeg er veldig godt. Mjøsa, den er liksom beste vennen min på sommeren. For bading, det er noe jeg ser fram til hele vinteren. Drømmer og fantaserer om at jeg skal på stranda med hatt, og det er så godt når den tiden kommer at jeg endelig kan dra dit hatt. Og nå har jeg badet 5 ganger hit eller i sommer, før juni omhus, det er veldig bra. Det er ikke hårdt året for bade i juni en gang, rett og slett fordi det er såpass kjølig første del av sommeren, at Mjøsa ikke rekker å varme seg opp for langt ut i juli. Men nå har Mjøsa vært varm halve juni i hvert fall, kanskje mer også. Så det er noe jeg veldig virkelig setter pris på. At jeg kan bade såpass tidlig på sommeren. Etter jeg begynte å skrive opp badeturene mine, så er rekorden på 18 badinger i løpet av sommeren. Nå er jeg oppe i 5 badinger innen juni omme. Så slik sett ligger det godt an til at jeg kanskje kan slå rekorden min med mer enn 18 badinger i år. Det gjenstår å se. Men det hadde vært moro å satt ny rekord. For da er det vel en, skal jeg si igjen, det er vel litt så jeg husker til mange år jeg har telt badingene mine, ikke så veldig mange år. Men jeg hadde en del badinger i fjor da, jeg tror det var en 12-15. Men 18, det er rekorden foreløpig. Så da får vi se hvordan det går i år.
Og da har jeg sagt litt om sommervarmen, så jeg tror jeg avrunder her. Takker til dere som har sett på. Jeg er tilbake til en senere anledning, og så tar jeg gjerne imot kommentarer under, bare så jeg har sagt. Da sier jeg ha det, og ha en fin sommer videre alle sammen.